Og ikke minst, hvis man husker bæge folkeavløsning, kanskje særlig, og sambandsavløsning, det var en øyelig kritikker inn av underførende samgång, og det det som regel alt, men tar kort, og folkeavløsning kort i øyelig da, at man førte en vanlig fortsattpolitikk, og nå sitter det så vi rører, og skulle du prekva til at den politikken som da ble ført skal brøytast, og jeg hadde ikke vidt å se nek til det her til, så bare spørningen om hvordan det være til i hesttøy, og man kommer utvinner fortsatt og fyrta kommande år. Og hvis det da tar ikke noe som viser det verste, at landa kritikken som da høtt ta, så det veldig auseriøst, kan man si. Og jeg råkner vi at det ganske tæt for å strøyes vi, og jeg trykker jo også til å være tankt, et ordentlig touch at komme vi tog, at alt annet lykkes, ta kunne ikke for å komme vi en fortsatt og gjøre det omskott. Og endøkene har ringt av hakka, og så at det bare en vei over her, og det sånn at lakka utrøstelig. Till det bra.